Ok, så hallo alle sammen, og velkommen til den 9. episoden av Elitserien Fantasy. At jeg har klart å lage så mange episoder er ganske utrolig, fordi jeg begynner å gå lei selv, og det gjør dere også. Likesa og viewsa dett rett ned, og motivasjonen min til å lage denne serien dett rett ned. Spesielt i dag da, nå som jeg har kommet hjem fra eksamen, og det er bare noen få timer til Molde-kamp. Og jeg må få ut den der før den kampen. Og så skal jeg egentlig på fotballbanen om et kvarter. Så ja, jeg har litt redusert med tid, for å si det sånn. Spørsmålet mitt er om jeg skal fortsette med denne serien. Jeg kommer til å legge en sånn... Hvis jeg klarer, så legger jeg en sånn der slags i, en sånn informasjonsboks her som dere kan trykke på. Og så er det en sånn avstemning på om jeg skal fortsette med denne serien, eller bare drite rett i den. Og husk å stemme, det er veldig viktig, fordi jeg vet ikke om jeg skal fortsette med denne serien, egentlig. Og så lagde jeg en sånn trailer som til den nye Road to Glory-serien, som jeg tror kom ut i går. For meg så virket det som at veldig mange var hype på den, kom til å glede seg til den serien, selv om de ikke hadde noen anelse av hva den kom til å handle om, for at det var bare liksom en bare trailer om Mourinho og høydepunkta. Men så var det også noen som bare kommenterte sånn, Mourinho suger, og at de ikke liker Mourinho. Og svaret på det, det er egentlig at jeg bruker bare Mourinho til å krydre litt serien og få den litt mer interessant. Senere i går så kom jeg på en helt ny idé, som handler om nesten det samme. Dere vet nok ikke hva de handler om, noen av dem, men det er i hvert fall en serie som ikke handler bare om Mourinho, men om verdens fotballmanager, da. Så jeg kommer til å lage en informasjonsvideo, og så jeg får vite litt om hva dere synes om det. Men uansett, så skal vi starte denne videoen med å gå inn på poenget. Jeg må faktisk recorde dette her på sånn 2 minutter nå. Nei, ikke 2 minutter, det rekker jeg aldri, men... Vi sjekker på poenget. 43 poeng på den ene brukeren, det er nydelig. Nei, altså, det er greit. Det er veldig greit. Hansen spilte jeg ikke, McDermott kom inn. Rolandsson, Grøgaard fikk poeng, Hedenstad fikk en del poeng. Bomleit på Tronsen. Assist på Svensen og Haugen. Ellers så var det ikke sånn skikkelig bra. Men, på benken. Det var det derimot et annerledes syn da. For at Sekk, han her karen, han fikk 18 poeng. Og han hadde det på benken. Og det irriterer meg så sykt at jeg har han på benken. Men jeg kan liksom aldri vite om han kommer til å prestere. Akkurat samme som Tronsen, og jeg har vist veldig mye tillit til han. Men det er lenge siden han har fått så veldig mye poeng. Så det er litt rart med dette her. Uansett så sjekker vi hvordan det endte med kampene. Vålerenga vant 1-0, 0-0 Stabæk Rosenborg, 1-1 Kristiansund Lillestrøm, 2-0 til Odd, 2-0 til Sandefjord. Den er faktisk ganske overraskende mot Haugesund. 1-1 Sarpsborg, og 4-0 Sogndal. Og så har vi da dette sure tapet. Et nytt tap, Brann 4-1 Molde. Altså, for de som ikke så den kampen, og tenker sånn at Molde sug, ja, de gjør noe egentlig det da, men... Først så skårte Brann på et sånn dødmål, retur, langskudd, helt greit det. Så skår Molde rett før pause, men så skårer jeg på et til dødmål. Og på slutten så legger Molde seg helt i angrep. Egentlig ganske jevn kamp frem til det, men så bare går 2 kontringer inn og snudde kampen litt sånn på hodet. Nok om det, vi ser hvem som møtes i dag, og det er Brann Sandefjord. Haugesund mot Odd, denne spennende, Sarpsborg, Lillestrøm, og Molde Sogndal, Vålerenga, Kristiansund, Viking, Ålesund, og Rosenborg, Tromsø. Og Godset, Stabæk da. Så det er veldig mange spennende kamper her. Vi skal først gå inn på ligaen og sjekke der, så sjekker vi den andre brukeren, og så gjør vi bytta, og så går vi over til giveawayen til slutt. Så Lord Bentner og Marius Blekkan leder. Har kommet seg inn på førsteplassen igjen, og det er noen fine spillere som har blitt puttet inn i dette laget her. Så slider vi nedover og ser at jeg er på en 23. plass. Den andre brukeren er på en 21. plass med 35 poeng. Den her brukeren, ja, Gregersen slapp inn 4 mål, så fikk ikke så mye poeng for han. Wangberg spilte ikke engang, så da måtte Vettlesen komme inn på.
Rude spilte ikke i Eftovich, ja, altså det average. Average, landa rett på average, 35 var gjennomsnittet, jeg fikk 35 på nær. Helt greit. Og så skal vi se på hvilken plass Marius er på nå, altså det begynner å bli litt spennende. Der da, Marius fikk faktisk 46 poeng, og det er bedre enn begge mine brukere, og han har Bråten. Og hvem var det som bytta inn han Bråten for han da? Jo, det var meg. Og det tror jeg var en tidligere video. Det var ikke så mye forskjell på i og han. Forskjellen var egentlig Bråten. Så da går vi over til overganger, og vi har en gratis overgang. Spørs om vi skal gjøre noe. Så da sier jeg rett og slett at jeg kommer tilbake når jeg har funnet ut av den. Det er kanskje ikke alle som ville gjort denne overgangen, men jeg har lyst til å bytte ut Tronsen, siden han har ikke fått så mange poeng i det siste. Og da står det mellom Riku Riski og Bråten. Så kanskje jeg skal variere litt opp. Så for denne så bytter jeg inn Riku Riski. Da lager vi den og går over til den andre brukeren. Vi har faktisk to gratisomganger her, og yes, det er noe jeg har lyst til å gjøre her. Jeg tenker faktisk å bytte ut Gregersen for enten Sekk eller Grøgaard. Hvis jeg har plass, ja, jeg har plass til å bytte inn en oddspiller til, og da tenker jeg å bytte inn Grøgaard. Jeg tenker å bytte ut Vangberg og sette inn på Sekk her for å ha litt penger til gode da. Da bekrefter vi den, og vi skal sette opp kaptein og så videre. Nå ser egentlig laget på begge brukerne veldig like ut. Så jeg vet ikke om jeg kommer til å stille sånn her. Dette her kommer til å angre på i etterkant. Jeg vet ikke om jeg får redigert den her i tide, men kanskje bytte Tronsen. Han har ikke sanket inn så veldig mange poeng. Jeg burde egentlig la Tronsen stå, sånn jeg hadde i sted, men jeg kjører på med litt variasjon som sagt. Så da gjør jeg sånn. Visekapteinen her, kanskje til Jeftovic, visekaptein, og Mortensen som kaptein. Eller kanskje vi skal kjøre på med variasjon her også. Jeg blir faktisk Rolandsson som kaptein. Men jeg er ikke sikker på det. Jeg gjør det faktisk. Jeg gjør det. Det er et spill. Det er et spill. Det er bare for gøy. Vi gjør det. Og så har vi en backup-bruker. Og hvis dere lurer på det, grunnen til at jeg har to brukere, det er fordi at jeg ikke visste at jeg lagde den ene, og den lagde jeg før jeg bestemte meg for å starte den serien, og før jeg lagde YouTube-brukeren. Så da går vi over til det siste punktet på videoen, og det er da å tippe stillinga til neste kamp da. Og jeg velger selvfølgelig Molde-kampen. Dere velger deres kamp og kommenterer deres stilling og tipper det. Så dere også med i en giveaway, hvis serien kommer til å fortsette. Men ja, Molde-Sogndal. Der tipper jeg faktisk Molde har vært utrolig dårlige, og Sogndal har vært utrolig gode siste. Så denne er jeg faktisk ganske usikker på. Men kjør på med 2-1 seier til Molde. Hva tipper du stillingen blir i Molde-kampen? Tipp da. 1-1. Du tipper 1-1. Det er faktisk ganske bra tipping. Jeg tipper 2-1 til Molde, bare for å... Ja, håper på at Molde vinner. Nå skal vi se på de som tippet riktig fra forrige runde, og da må vi se på resultatene her. Der ja, der har vi faktisk en riktig tipping, og det er Marius Koller Olsen, som tippet 1-0 til Vålerenga, og det er riktig. Ja, der har vi en ny Enga-tipping. Oi, den der 1-0 Vålerenga. Og der også, Mikkel Haugliseth, har ikke han vunnet to ganger? Han tippet riktig to ganger, har han ikke? Ja, han tippet to. Ja, men det er den første som teller. Så da lurer jeg på deres tipping. Husk å legge inn en like, kan vi klare 100 likes, eller i hvert fall mer likes enn forrige video. Og der tror jeg vi endte opp på 68, ja. Haha. Det er 32 likes mindre enn forrige video. Og det er litt trist. Men uansett, håper dere likte videoen, og så ses vi senere. Ha det bra.